Jeg meldte meg jo på dette kurset, for jeg så det stå annonsert i Moss Avis. Så jeg ringte jo ned hit, og så tenkte jeg, det var jo litt spennende. Det er jo nesten verre enn IKEA. Dette her kan jo være en kjempegodt hjelpemiddel for folk til å komme i gang, og bruke apper og kanskje forenkle livet på mange måter. Altså. Det finnes jo mange apper som er utrolig lærerike, og morsomme, og veldig nyttige. Internett er jo også et sted hvor vi lærer. Da gjør vi sånn, og så skriver du navnet ditt nå. Så ser vi hva som skjer. Det er helt utrolig. Jeg husker min far fikk en mobiltelefon, da var vel sånn kjempesvær kasse. Det var det første kontakt med mobiltelefon. Og så det er veldig vanskelig å tenke seg et liv uten mobiltelefon, for du er jo så utrolig avhengig av telefonen da. Betaler du regninger, og nå har du ikke kontant lenger, og du bare har med telefonen, og det er jo en helt ny verden. Det er fantastiske muligheter. Ja, det er jo festlig. En hashtag er en måte å merke innhold på. Det blir som et slags skilt. Rekk opp hånda alle som har skjønt hva hashtag er nå. Ja, kult. VR-bildet har jeg bare sett på folk har brukt på TV, liksom, ikke sant? Og vi sitter og leder vår sjæl og ser på folk som holder på med de VR-brillene. Jeg kjørte jo berg- og dalbanen, som er noe av det siste jeg kan tenke meg å gjøre. Oi, oi, oi. Det kan være øvelsatt på en gang for å bli sikrere. Ja, nå trenger vi aldri å gå i berg- og dalbanen. Man trenger å få litt ny input og prøve å bruke hodet litt mer. Og tenkte at dette her er jo kanskje et område som jeg ikke er så veldig oppdatert på. Så det blir spennende videre. Nå har vi fått en innføring med mobilen her. Og så blir det videre med andre ting på Inspirea, og det ser jeg frem til.